Du, her i Stavanger Symfoniorkester får vi lov til å være med på utrolig mye kjekt, og denne gangen var vi så heldige at vi fikk lov til å være med på et forskningsprosjekt på hjernen, og dette er jo en del av et samfunnsoppdrag som vi i orkestret synes er kjekt at vi får lov til å være med på. Dette å gjøre noe som er kanskje større enn utover musikken. Vi hadde noen hjelmer eller hetter på hodet som lyste inn i hjernen, og de skulle fange aktiviteten vår. Og dette er et prosjekt som på en måte denne informasjonen som de finner ut, disse forskerne, det skal kunne brukes til forskning videre på helt andre felt. Dette er jo da en FNIRS-hette, altså fokusert næring for stråling. De delene av hjernen som er viktige for å spille fiolin, de vil trenge mer næring når de spiller. Så dermed kan vi se hvor blodet strømmer inne i hjernen mens de holder på. På bakgrunn av det så kan vi se hvilke deler av hjernen som er aktive per tid. Og med meg måtte de fjerne håret, fordi at håret står i veien for lyset. Og så var det sånn at publikum oppe på skjermen kunne se når jeg spilte, så kunne de se min aktivitet i venstre hånd på grunn av lyset i høyre del. Og det var jo fiffig, jeg måtte kikke litt opp selv bare for å sjekke at det var liv. Og stadig vekk så var det noe liv der. Ja, altså, de har vært helt enestående da, så vi kunne ikke spurt om bedre forsøkskaniner enn akkurat de. De har jo vært så samarbeidsvillige og smiler og gode forsøkspersoner, rett og slett. Så har vi fått alt det vi trenger for å utvikle denne fremgangsmåten for å hjelpe mennesker videre fremme. Hvis dette brukes over tid, på andre mennesker som kanskje har litt utfordringer og litt vansker, hvor deler av hjernen er litt svekket kanskje i forhold til normalen, så kan vi måle hvordan de bruker de delene av hjernen som de burde. Og hvis vi har en terapi som hjelper de å bruke den delen av hjernen, så kan vi se om de blir flinkere til å bruke den delen av hjernen over tid. Vi har fått vite at fremgangsmåten virker, og vi klarer å kontrollere det, vi klarer å predikere det vi ønsker å se, så vi har lært veldig mye som vi kommer til å bruke senere i andre forskningsoppsett. Jeg er så privilegert at jeg er en fantastisk jobb. Vi har som jeg sa tidligere, vi har et samfunnsoppdrag, og det å kunne bidra med noe som er mye større enn utover det som vi holder på med i orkestret, synes jeg egentlig bare er fantastisk.